Hei Danmark! Siri Pettersen heter jeg. Jeg har skrevet den norske fantasy-serien Ravneringene, og den første boka Odins barn kommer ut i Danmark om ikke lenge. Og det synes jeg meget deilig, fordi vi nordmenn jo veldig glad i Danmark. Vi vokste opp med reklamekampanjen «Det er deilig å være norsk i Danmark», og det synes vi fremdeles. Så det gleder meg til. Det kjempekult. Det jeg har lyst til å fortelle dere om Odins barn at da jeg skrev den, så ble det sagt at det ikke var noe vits i å skrive fantasy. Fordi ingen kom til å kjøpe fantasy, det kom ikke til å gjøre det særlig bra, ingen kom til å være opptatt av det eller skrive om det, eller være spesielt interessert. Og jeg tenkte, ja ja, det får så være. Det var helt naturlig å skrive i en sjanger jeg selv elsket. Jeg har vokst opp med rollespill og tegneserier og fantasy, og kunne ikke tenke meg noe annet enn å skrive en bok med kart på første side, for det var der jeg var. Det var det jeg hadde lyst til å gjøre. Så fikk det heller bare være at den ble forbigått i stillhet, tenkte jeg. Men sånn ble det jo ikke. Odins barn ble en kjempesuksess. Leserne omfavnet den med en nesten skremmende lidenskap. De har tegnet og delt og cosplayet og strikket og sydd og tatovert logoen, og de har gått helt av skaftet. Og det har vært litt skremmende å se, litt sånn der, herregud, hva har jeg gjort? Men man må bare puste dypt og rolig. Det var en fantastisk opplevelse. Og det håper jeg jo dere vil oppleve i Danmark også. Og kanskje er det bare at tidspunktet er rett. Kanskje er det en ny gullalder for nordisk fantasy. Kanskje er det at historien er annerledes, fordi Hirka Halelaus er et menneske, og det er menneske som er myten i denne historien. Ikke nødvendigvis andre skapninger. Uansett hva det er, så vet jeg at Hirka Halelaus har erobret veldig mange hjerter hjemme, og det håper jeg dere også opplever. Og dere må gjerne finne tak i meg. Jeg er litt avhengig av Facebook og Twitter og Instagram, og gjerne på Goodreads, der dere også kan si hva dere syns, og jeg håper jeg ser dere der, og på andre siden av portene. Og tusen takk for at dere ville høre på.